Hej, jeg heter Asa, og jeg skal vekna websnatchasnegi. Ikke det være hjertelig velkommen til dette luta. Til å vite klippet her er for å lære at jeg gjør noe som heter Smart Art i Word. Dette er eisen noe man kan bruke til dem i PowerPoint og Excel. Office 2020-patchen, han gjør nok snakk på ur til grafiska, hvordan du kan få dokumenten til deg, så det er lekkrere, professionellere ut. Og Smart Art er en av de tingene som er nødt. Og jeg får bare beina veien og vise deg hva jeg mener vi. Jeg får inn og skiljeblad som er innsett. Her i det. Og her er noen muligheter ved illustrasjonen, og det ene er det Smart Art. Jeg klikker til det, så får jeg noen muligheter at sette en Smart Art grafikk inn. Og her er alle muligheter oppsettinger, som du kan hierarki og imist, prosesser og ja. Du kan spørre for selv og leite med selv. Jeg får velge til dømes hendan her en lista ved noen mynter. Du kan sette mynter inn og sånn kan teksten under. Og jeg synes det er ok. Nå synes jeg her en også flotte oppsetting ved 3 kolonner. Hvis du vil ta flere kolonner inn, så kan du tryste av de pilene som er her til venstre. Og du kan sitte til at det er bare ångstene og tryste av enter. Så først og flere. Nu har vi 5 muligheter, og hvis jeg har mynden, så jeg kan ikke dobbeltklikke hette og kone etter her i som er som det her da. Jeg kan dobbeltklikke bare her, og så kommer jeg inn og mynda albumet kommer, og så kan jeg velge hese myndene. Vi får til neste. Nå kører jeg bare noen mynter inn, så leis. Og så fremme i stjernen. Og hvis jeg skal sette en tekst inn, så kan jeg skrive søljer. Og teksten, typen, støtten, hon rettar seg til etter håndene som du skriver. Hvis du skriver lengt ord, så blir det minne tekster. Du kan så få inn og rette på det 18 av selv. Bjørn og pingviner, alltid der. Så kan jeg til dem skrive en undertekst her. Jeg kan skrive et eller annet under her. Hva det handler dette om. Jeg kan også få inn og markere til dem pingviner. Og for innan startsida og skriva til feiton og kursiv, eller det som jeg vil, eller en farve. Et annet smart her, hvis man ikke damer til dem disse blåe farvene som er standardfarvene, så kan man få inn og de eika skiljebløyene som kommer fram til at du arbeider inn som Smart Art grafikk, som er design og formater. Du kan selvføre og utforske det nærmere, men jeg har nevnt lykke og her er mitt enda at man kan til dem skifte farver på en ordentlig lett måte. Her er noen farver, en til hver stappa, eller at du kan velge det blå som du vil ha, nei, som er åren, og rødt og grønt, og så framvis, og her er flere muligheter om man etter. Hvis du velger rett til dømes, så her skifter man farver, og her er noen typografier til Smart Art objektene. Og hvis du her noe 3D, og du kan få det at feita, og her er alt mulig du kan få det. Eller ikke nyrre, og sånt er penere enn noe annet. Og her er du kanskje nullstidlet den. Det er det. Det er en smarte måte å få det så det lekker ut på omkatøy. Takk for det.